Hei du, Steffen Jakobsen her, som du ser. Til nå til lørdag så skal jeg synge min sang With Me Tonight. Jeg håper dere har lyst til å stemme på meg. Det hadde satt utrolig pris på. Og ikke bare det, men at vi kan på en måte få kontri videre I MGP. Det hadde vært historisk for meg og for alle. Så vi ses.